Den gjengen bak meg her og meg, vi Nakama, og vi driver og jobber med musikk til vårt andre album, som har fått titlen Grand Line. You should hear more of this taka-taka-taka-taka somehow. It can be low, but more distinct. Og Grand Line, den utforsker form som noe plastisk og fleksibelt, I motsetning til det form gjerne I improvisert musikk, nemlig enten helt satt, eller så den helt fri, og musikerne lager formen underveis. Mens dette prosjektet, som sagt, behandler form som en mellomting av de to. Albumet prøver ikke å gi så mye nytt I form av melodier, eller tematikk, eller harmonier, eller soniske ting, men prøver virkelig å utfordre både oss som utøvere, og forhåpentligvis også lytteren, I hvordan man oppfatter og tenker form. Og forhåpentligvis, når vi har jobbet mye med det materialet her, så vil vi ha et nytt verktøy til å improvisere med, et nytt verktøy til å rett og slett forme innhold.